ویدیو قراره که غریبه ها رو به چالش بکشیم. گایز موضوع از این قراره که هر کی تونست بیشتر از 50% بیس منو از بین ببره، میتونه یکی از این شکلات های سحرآمیز خوشمزه رو به عنوان جایزه ببره. خلاص الان قبل اینکه بریم داخل پابلیک از مردم بپرسین که بیس منو بهتر کنن، یادتون نره حتما ویدیو رو لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین و کامنت انگلیسی بذارین که حسابتون نپره. و خلاص الان وقتش که بدون وقفه بگیم Let's go. بچه دیگه الان از این بر شروع میکنیم و امیدوارم قبول کنن دیگه. امیدوارم قبول کنن دیگه، مشغول نباشن. خب بریم. Okay, let's go. در اسپلر کلاس فرنس. Yeah. You're right. Okay, so در 20 کلار فور 50% فور باسن مین. So winner. Yeah, yeah, certainly. Spelar du själv? Ja. Nej, det är så bra. Vilken tar du? Far. Kanske kör Pekka. Mm-hmm. Sorry, det här tar lite tid alltså. Nej, det går fint. Må bara göra mig klar här. Har du sett det i livet för? Nej, jag bara tog det. Okay. Är det den här? Det är den där. Okej. Okay. 50%. Jag måste få 50%? 50%. Ja, det fixar jag lätt. Okej. Okay. Confidence. Oh, ja. Okej. Okay. Okej, okay, vilken är varför? Där är den. Tror du att du tar honom? Ja. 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 Tror du på tre? Nej, jag tror inte tre. Hon är World Champion och så. Ja, du tog han ut, gjorde han inte? Nej. Åja, oh, jag glömde det. Ja. Tror du på tre? Vad sist? Det här är ganska sikt. Vad vinner jag då? Ja, bra. Okej. 3-star Tolkien. Look at that. Där? Oh my god. Ja, där. Vad var det? Elida. Mostava. Okej. Okej. First challenge. Successful. Gutta, har du lyst til å være med på en video? Video? Spiller du Clash of Clans? Nei. Okay, så videoen er at hvis dere får 50% på basen min, 50%? Ja, så får dere premie da, som sagt, så vinner dere. Er dere med? Ja, men jeg spiller ikke. Ja, ja, men du kan prøve. Ja, ok, ja. På kiral, hele greia. Ok, ok, gå av igjen. Prøv. Først, vi tar noen muskler, og det funker, ass. Back, noen murbombere. Aha. Hva? Hva er han til ham, da? 3 minutter? Jesus. Det er nok til. Hva? Tror jeg var så til disse her. Leon. Back meg. Okay, skal jeg fikse det? To karer klarer seg ut av maten. Hva? Er det best å bare putte alt på en gang, eller? Ja, jeg tror det. Jeg tenker det også. Der. Er det å være bak til røven? Ja, der. Litt mye rage. 43, 45, 47, 48, 49, 49, 5, ok. 50. Tusen takk. Der, bro. Bra. Gikk du mye til den? Der, andre. IT? IT. Heftig, bro. Men det er på persisk. Persisk, bro. Hva faen? Hallo? Jeg har aldri spilt det for det hele mitt liv. Du har aldri spilt det? Men det går fint, det går helt fint. Jeg vet ikke hvordan det fungerer. Det blir spennende. Er det liksom mot deg? Nei, det er liksom bare... Du har aldri spilt det? Nei, jeg har spilt Heyday. Heyday? Ja, det har jeg jo. Det hjelper. Det er litt likt. 3, 2, 1. Kjør på! Hva skal jeg gjøre? Da er det at du skal liksom sette inn på. Ikke sant? Så trykker du på skjermen, bak de røde strekene, så er det innpå. Ja, der. Og så kan du bare bytte mellom og sette de andre også på. Og de skiter liksom? Ja, nettopp. Okay, du angreper liksom. Ok. Ok. 2. Angreper meg? Det er bedre å bare sette alt samtidig egentlig. Ok, greit, jeg må bare sjokke meg. Ja, jeg bare holder fingrene din. Ok. Sånn, der ja. Ok. Har jeg tid på meg? Du har 3 minutter. Ok, det er dårlig tid. Det er. Ja. Ok. Bare kjør på det. Der. Oi. Han var svær. De andre også. Han brukte opp noe? Sånn. Ja. Han har brukt opp noe. Ok. Her har du en... En jente. Jente, ja. Prosent nå.
till sån ja, på 50%. Okej, okay. Dreper 50%? Dreper 50%, ja. Okej. Okay. greit. 38, 39, og det er ikke så mye igjen, 11% igjen. Og der står det? Nei, hvor står det hvor mange er drept? 40. Der, ja, ok. Sånn. Han. Bare bytte over. Han, ja. Sånn. Ok, 46, 47. Så kan du sette inn på sånn spøs på dem. Ja, ok, kan du si, du fikk det, du fikk det. Da vant jeg. Du fikk det. Yes! Ok. Yes, da, jeg var flott. Det var det. En kult kanskje av meg. Oi, premie! Premie, som du... Hva heter du? Jeg heter Sanne. Sanne, morsdag. Hyggelig. Hyggelig. Som er det sånn, hun er min J-cam, der er med tunnesjonen. Hva er det som skjer egentlig? Er det sånn... Kunst og design-greier. Kunst og design-greier, ja. Utstilling for sånn... Hva da? Utstilling for sånn... Code art. Men er det folk på skolen som har lagd det, liksom? Ja. Damn, nice. For det meste personen tar du de bildene selv. Asj, mamma, asj. Hva tenker dere er en passende pris å selge det for? Jeg hadde kjøpt det for flere millioner egentlig, så... Helt realistisk, da. Ja, ja. Det er 400 kroner, hvor mye? Sett 700. 700? 700. 700. 1000? 1000? Nei. Ja, ja. We gotta make some bread, ikke sant? Mushtaba. Hei. Mushtaba. Nikolaj. Hei. Har du spilt Clash of Clans før? Det har jeg. Du har det? Ja, hvilken channel er du i? 13. Du er 13. Skal jeg takke din med min base? Nei, jeg tar det med min egen. Sånn da. Så jeg skal takke en Channel 13 med Channel 13? Ja, der. Oi, det var ikke meningen å sitte under der. Nei, vi er jo akkurat det samme. Men hvorfor går log launcheren sånn? Hvorfor går den så skjevt? Det er jo dritskjevt egentlig. Det er ikke så sterk base, så det går. Ja. Får kongen rundt der, så setter jeg mineren imellom som en L. Mm. Okay. Red. Så det kommer til å gå en L. Hæ? Å faen, det tar jævlig mange av troppene mine, altså. Jeg skulle gjerne hatt en freeze, men jeg glemte det. Så får jeg den, og så bruker jeg built-in til resten av dem. Easy. Hva er det du gjør egentlig? Går til alle og spør om du kan ta basen? Ja, egentlig. Det er ideen. Jeg var kjent på det. Det er ferdig da. Det var det siste. Tusen takk. Nei, bra. Skal jeg bare begynne nå? Ja, hvis vi bare kjøper da. Er det basen din? Det er bare sånn. Men... Nei, du må trykke på den, og så på attack. Ok. Å fy søren! Bless them. La oss se det her. Kristeline, la oss se... Jeg vet ikke engang hva de tingene her er. Bruker du samme arme som jeg? Jeg vet ikke. Ja, gjør det. Du kunne egentlig kjøre med sånne Electro Dragons, for de som ikke spiller egentlig. Nei, de kan få det. Klarer du... Lalo? Lalo, ja. Gjør det? Er det jævlig god med Lalo? Men, nei, ikke så... Ja, jeg spilte mye Lalo sånn før jul, egentlig. Det var sånn eneste ting jeg brukte. Men nå er det mer sånne dragons og sånn, hva heter det? Blizzard. Det her er sånn dødegift, ikke sant? Blizzard, ja. Åh! Det er så syk. Det er jo fort til, du. 20... 43. Men hva var det du brukte? Hva var det du brukte? Nå brukte jeg hybrid. Nei. Nei, i, sånn som vanlig for det. Vanlig blanding av Lalo og sånn Blizzard Blimp. Så det funker også i Town 14? Ja, det funker jævlig bra i Town 14. Men okay. Jeg klarer det bare mot Town 14. Mm. For at jeg får mest Town 15, som er i Legends League. Og det... Men Blizzard funker jo ganske mest da. Ja, men jeg klarer 49. Ikke mot yes! 50%! En tur til deg. Du heter... Jeg heter Celine. Nei, snakk her. Og jeg heter Celine. Celine. Har jeg gått redd nå? Ja. Yes! Hva er det du ler av? Nei. Du får det. Yay! Yay! Ok. Takk for at du var med på videoen, Celine. Det var kjempegøy. Så ses vi i sist... Nei! Vi har ikke sammen... Nei, jeg har ikke sammen... Ha det! Ha det! Det får du finne ut selv. Ok.
på record, ok. Kan du jo knulle den der? Ok, greit. Du kan ikke le av meg. Ikke gjør det, vær så snill. Da kan jeg kanskje bli dårligere. Bro, det her er så lett i sånn. Det er ikke noe press, William. Nei, det er ikke det. I hvert fall ikke... Det blir i hvert fall ikke filmet lagt på YouTube, så... Nei, i hvert fall ikke. Okay. Spiller du selv egentlig? Ja. Men ikke, ikke sånn her. Altså, det eneste jeg gjør er bare å... Bare tape. Ja, tape bare, hele tiden. Eneste jeg gjør. Nei, jeg vinner jo, se. 20%. Se på meg. Ja, det går det her da. Det går, det går, det går. Ok. Så bra. Det kjennes som at det er jo. Ja, Arling føler seg stille. Man går for tre, man. Tre, man. Confidence. Må selvtillit. Ja, og så er det å være realistisk også da, kanskje. Kanskje. Har du puttet ut siege? Ja, men... Ja, fordi jeg hadde puttet ut en siege uten at det er town hall. Den går fortsatt mot den, ikke sant? Ja, det var mot. Oi, internett... Internett... Jeg har kommet det til 4G, men... Ok. Skjønner ikke, altså. Vi kan kjøre litt her. Ok. Hva faen, skal vi se smatet sin? Ok, ok. Ok, vi bare, vi kjører den sånn her, og så ser vi hvordan det går. 70! 70. Alt det er borte. Det er sånt, ja. 74. 74, ja. 74, ok. Ja, det var nok det. Tusen takk. Boys, jeg har en til, dere kan dele det. Med hverandre. خب بچه دیگه از اونجایی که اتک زدن این رفقامون تموم شد من دیگه باید میدویدم میرسم سر کلاس انگلیسی وقت نشد اونجا اوترو بگیرم به خاطر همین گفتم که الان که دیگه آخر ادیتم این کار انجام بدم بهتره گفتم بچه‌ها اینجوری نگاه نکنین درد و داغونه میگم روزه دار دیشب کلاً 5 ساعت بیشتر نخوابیدم وضعیت خراب دیگه خودتون میدونین درک کنین پرسه گاز همونطور که میبینید الان به پایان ویدیو رسیدیم اگه دوست دارین پارتای بیشتر تو این مایه‌ها تو پابلیک بیرون تو مدرسه یا کلاً تو شهر اینا مثلا دوست دارین همچین ویدیو رو درست کنم حتما تو قسمت کامنت بچه‌ها بنویسین ویدیو رو لایک کنین اینستا منم که تو قسمت کامنت بچه‌ها پین شده رو حتما فالو کنین چون اونجا بیشتر موقع پشت صحنه ویدیو این حرفا رو می‌ذارم فرصت الان دیگه فکر نکنین حرف خاصی برای گفتم بوده باشه پس بخشش بگیرید تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدارتون باشه